Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så skal vi fortsette med å skaffe mer klantrones troféer. Jeg husker ikke helt hva det heter igjen hele tiden. Dette var feil. Var det riktig? Det var på chat her. Det het klankiste, og da blir det da klantroféer, eller noe? Ja, det blir jo det. Så, klankiste troféer. Nå er jeg forvirret. Men, folkens, før den videoen her da starter, så vil jeg at du, før du glemmer det, trykker på tommel opp-knappen, sånn at jeg vet at du liker at jeg spiller Clash Royale. Og hvis du ikke så forrige video, så vil gjerne ta og sjekk den ut. Så ja, husk også å abonner før du også glemmer det, og så kommenter akkurat hva jeg har gjort feil hvis jeg da taper. Så da er det bare en ting å gjøre, det er å trykke på start. Og da kommer vi på en kamp med Lil Aaron, som er i klanen Frost. Ok, vi får da ta oss da. Oi, herregud, her starter vi med en gang. Greit, men han fikk ikke gjort så veldig mye altså. Da kan vi starte med en kjempe her oppe, sånn at han tar imot the most of the damage. Og så tar vi graver på venstre siden. Og da er det egentlig bare power on. Og det tårnet ser ut som det kommer til å gå ned, vil jeg tro. Ja da. Da tar vi også, oi se her. Da slenger vi ut barbarer og everything. Da slenger vi ut en bowler for å få den bort. Da tar vi også tømmerstokken. Og så gjør vi sånn, bye bye. Og så, de får ikke gjort noe særlig skade på mitt tårn. Så derfor så kommer jeg til å putte en megalakai der. Og så blir det da piler. Kom an, kom an. Nice. Og så får ikke han gjort så veldig mye skade. Siden han går på feil side, vil jeg tro. Så da går vi graver på den siden. Og så tar vi og setter en vilsomrytter på venstre siden, bare for å sjekke om han kommer til å countere den eller ikke. Det ser ikke sånn ut, eller gjør det det? Men dette her ser jo ganske bra ut uansett. Så, tror jeg alt vi trenger nå er en The Log og pile kanskje, for å ta ned tårnet hans. Eller er det bare å kaste ut en musketer og få jobben gjort ferdig og kjapt? Det tror jeg er det som trengs, eller nei. Det var det ikke, søren altså. Men, trenger jeg da å bruke piler? Nei, jeg trenger ikke det. Så derfor bruker jeg graver, og så kan jeg bruke piler herfra, der. Og nå skal tårnet hans gå ned, og et slag til, og enda et, og der gikk det ned. Yes! En seier! Dag, 29 troféer, og 3 klantroner, og en sølvkiste. Åh, jeg er så lei av de sølvkistene og guldkistene. Hvorfor kan jeg ikke få noe annet? Men, vi er da snart tilbake på 2500. Forhåpentligvis så kommer vi på 2600 innen kanskje 2-3 episoder av dette her. Så, spiller nå mot Slim. Mercia Puffier. Ja, whatever. Da starter vi da selvfølgelig med kjempen nede. Men, kommer an til å sette ut noe, for jeg vil gjerne bruke kjempen til en slags counter på en måte. Da setter du denne. Da setter jeg ut kjempen på venstre siden der. Og så venter jeg bittelitt grann og slipper den der. Nice. Og han får ikke gjort noe skade. Så da setter jeg ut bubbler. Og da er han ferdig. Ja. Se her da. Oi, sånn. Åh, dæven, han drept meg. Greit. Da er jeg egentlig bare å prøve å rushe på venstre, nei, høyre siden, mener jeg. Og så setter vi en graver bak der. Og det hjelper ikke så veldig mye. Søren, altså! Greit. Kan bare spare litt grann eliksir. Til de. Søren. Greit, vi gjør sånn, vi. Og så, men i alle dager, da. Åh, shit. Ok, dette her er ikke lov.
Da må jeg altså gjøre et split push på, på en måte. Så får jeg drept den. Nei, det er jeg ikke. Kom igjen. Bowler, let's go. Yes, nice. Å, nei, jeg har en kvart til å ta et slag. Det er jo ikke bra. Så hvis jeg får en kjempepai opp her da. Sånn. Nice. Nei. Søren altså. Ja. Der skal jeg få ett eller to slag inn. Nei, han rakk bare ett. Dessverre. Og... oi, se her. Kaster vi rakett, men da har han brukt veldig mye eliksir. Så da gjør vi sånn. Og så gjør vi sånn. Så kan vi gjøre sånn som dette her. Og så... hva gjør han nå? Han gjør det, ja. Søren. Dette her begynte å bli litt vanskelig. Søren, altså. Please. Dette må du klare, vet du. Nei. Graver, let's go. Nei, jeg rekker ikke. Nei, søren. Første tapet i denne videoen her. Fader altså. Og det var ikke banning. Fader er ikke banning. Jeg prøver å minimere banningen selv om jeg er banna på engelsk. Eller, det kan jo bety mye rart. Men dere sier at jeg ikke skal banne, greit. Da skal jeg ikke banne. Men vi må ta en kamp til. Siden vi har bare spilt i 7 minutter. Eller 6 minutter eller noe. Så, nå skal vi spille mot en jeg ikke kan lese navnet på. Vi starter da selvfølgelig med en kjempe. Kan vi ta han her. Som at de fokuserer... nei, det gjør de ikke. De fokuserte ikke på kjempen. Kjørn altså. Kjørn. Greit. Vi kan da ta og gjøre sånn her. Og please. Nice. Sånn, ja. Det er bra. Så får jeg en eliksir til. Og push them away. Sånn ja. Nice. Det liker jeg. Dette her kan gå riktig vei. Men husk, det kan gå feil vei også. Han dabber og nu. Så da kan vi ta og kjøre en push på venstre siden. Så kan vi også ta høyre. Bare vente litt grann. Ok, jeg har satt ut den. Søren. Da setter vi en graver der. Og hva får jeg ned den da? Nei. Kom tilbake. Søren. Ja, det her går bra. Nå er jeg litt usikker på hva jeg skal bruke. Hvis vi gjør sånn da. Så kan vi bruke den. Kom igjen. Nå. Oi. Det her tårnet går ned. Nice. Men det gjør nok snart mitt også. Så da bør vi gjøre hva? Der går tårnet mitt ned. Nei, det gjør det ikke. Greit. Der gikk det ned. Søren. Da gjør vi sånn, og så gjør vi sånn her, og nei, da må vi bare pushe på, og da var det der gjort, så hvis vi putter en kjempe, sånn, kjempe her da, nice. Ok. Kom igjen da. Please.
Dette her må vi få til så kjapt som mulig. Please, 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 please. Dette må gå. Søren altså. Jeg tror ikke dette her går. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Shit. Nå er jeg bare nødt til å kaste ut alt, men nei, jeg rekker ikke et sekund igjen. Søren! Ja, det ble gjort, så jeg tappte egentlig ingenting. Men jeg fikk da en klantrofé, og vi får ta og spille en runde til. For da får jeg kronekiste, mest sannsynlig. Så yes. Ok, hva starter du med da? Ok, du setter ut heksa. Den er grei, for da setter jeg ut kjempen nede her. Og så, oi sånn. Venter jeg litt igjen på meg da. Der. Så gjør jeg sånn. Så er det bye bye til deg. Ok. Bowler. Dette var ikke veldig effektivt akkurat nå. Kom igjen da. Nei, så har han Elite Barbs. Søren. De tar man da ned med en gang. Ikke bra, ikke bra. Kom igjen da. Dette er meg klare. Du går bort nå. Og så må jeg vente litt grann. Der, slipper jeg graver. Så, gjør vi sånn her. Nei, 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 nei. Altså på tide å gå på andre siden. Da venter til heksa kommer litt der, ja. Og så kan vi gå på venstre siden med en kjempe. Og selvfølgelig så rekker ikke jeg å komme meg bort dit. Ok, shit. Ok, nå sliter jeg. Kom igjen da. Ikke ta ned tårnet mitt. Der klarer jeg ikke. Dette går ikke. Ok, hvis vi setter en musketer bak der. Så setter vi vilsomrytter, og så kaster vi en tømmerstokk, bare for å sjekke. Ok. Please, go away. Kom igjen da. Shit. Nei, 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 det går ikke. Søren. Så da har det vært ett seier, og det har vært et uavgjort og et tap. Ja. Greit, folkens. Jeg tror det var det for denne videoen her. Så vi får ta og se hva som skjer i neste video, folkens. Takk for at du så på. Husk å abonner og tommel opp. Kommenter gjerne hva jeg kunne gjort bedre med hvordan jeg spiller kortene mine. Så snakkes vi i en helt ny video, folkens. Ha det bra!